Hallo alle sammen, og velkommen til Smileys Gaming. I dag skal vi ha en ordentlig julespesial. Vi skal nemlig lage Freya sjokoladehus. Jeg har kjøpt inn 5 melkesjokoladeplater, og noe melis og litt av hvert. Jeg håper det her kan bli bra. Jeg tror det blir mislykka, men vi håper på det beste. Så ja, la oss bare hoppe rett inn i det. Det første vi må gjøre er å crack opp en sånn her Freya-plade. By the way, denne videoen er ikke sponsor. Her har vi en Freya-plade, og så trikset, det er det å brekke av den delen på kanten. For de skal vi bruke til noe annet. De skal vi bruke til lim. Og så gjør vi det med 2 av siden. Hvis man feiler litt sånn på kanten, så går det fint. Da kan du sikkert bare kutte av litt på kanten. Sånn. Sånn. Så den her sjokoladen, den skal vi smelte oppi her. Oppi en sånn skål er lagd. Som vi kan bruke etterpå. Det er viktig å smake litt på produkter da. Og så har vi da 1 melkesjokolade vi skal bruke til dør. Og sånn siden på huset. Jeg vet ikke om det forstår det enda, men vi må se etter hvert. Så da har vi 1. Og så, jeg tror vi kutter den på midten. Så kutter vi den på midten. Sånn, kuttet på midten, og så planen blir vel egentlig nå å kutte skrått nedover, men det er jo ikke jeg så flink på. Vi må kutte av, vi må kutte den på skrått på hver sin side. Jeg skal prøve å se om jeg får det til. Sånn, da gikk den ene kanten som halvveis av. Sånn, da har vi den ene siden. Det skal da være siden som, hvis dere skjønner, som de skal ligge oppå. Ja, sånn cirka. Og så det hiver vi jo opp i skåla vår. Jeg kan vise dere noe. Det som er viktig når man skal smelte sjokoladen, det er ikke bare å hive det opp i ei gryte, men at dere legger det oppi ei skål med varmt vann. Det hjelper veldig, for da blir ingenting av sjokoladen svidd, og den smelter greit. Og så den andre delen. Her så gjør vi bare det samme med denne. Prøv å få det så likt som mulig. Sånn satser vi på. Nå ser de ganske like ut. Den ene er litt høyere enn den andre, men det går fint sikkert. Og så, nå kutter vi ut døra som står der. Er det noe vi først kan gjøre? For det er veldig viktig på disse. De vi begynte med, da kutter vi ut et hull. Det er 3 hull. Jeg kan vise dere. Nå håper jeg bare det her funker. Det her er liksom det som er verst å få til, tror jeg. For trikset er ikke å knekke hele greia. Og bare stikke det forsiktig nedi. Prøv å få ut 1 og 1. Og der klarte vi det, ja. Ok. Da prøver vi å lime de sammen igjen. Vi prøver å redde det.
det er vinduet da. Men nå har vi fått noe sjokoladelim, så jeg tror det skal gå fint, faktisk. Og bare få limt siden etterpå. Så vi bare gjør ferdig kuttinga, så ser vi hvor mye skade vi faktisk gjør på den der. Ikke vær like dum som meg, bruk en svær kniv, bruk heller en sånn, litt mindre. Mye lettere. Nå knekker jo hele greia, men det prøver vi å fikse den etterpå. Vi satser på at det funker. Uff! Jeg tror bare vi dropper dem på den andre siden. Jeg vet ikke om det er mulig å redde det her. Dere kan se. Men vi skal prøve så godt vi kan. Hvis ikke blir det en mindre vegg på bygget vårt. Så nå har vi sånn halvveis fått det til. Jeg tør ikke å kutte ut dører heller, for det var jo sketchy sjokolade jeg hadde fått tag i. Som bare var løsnet seg opp. Kantene kan vi hive opp i der vi smelter sjokoladen. Ja, vi satser på at det funker alligevel. Nå skal det reddes. Ok, så mens de delene ligger i kjøleskapet og forhåpentligvis kobler seg sammen, så kan vi bruke den ene delen som en ny vegg, og så får vi bare ett. Hvis det her går helt skeis, kan alligevel bli et sjokoladehus. Vi får bare en mindre tak. En mindre tak. Ok, så jeg venter med å brekke av hele biten, bare sånn i tilfelle. Så prøver vi å sette det sammen. Ok, så først så skal vi sette det sammen sånn her. Da må vi vel ha noe av min fantastiske smelta sjokolade rundt på kanten bak på siden her. Ja, vi tar det på siden, Murstein, jeg vil ha murstein. Det blir litt mye. Sånn. Så gjør vi sånn. Nå tok jeg det feil vei da. Det var jo greit. Sånn. Nå kan ikke dere se det, men nå har vi ute den her. Ok, nå har vi den ene veggen. Jeg vet ikke hvordan det her går. Men nå ser det ut som at noe funker i hvert fall. Vi får formen. Sakte, men sikkert. Sånn, og så gjør vi det samme på andre siden. Ok, nå har vi fått grunnmuren, så må vi se hvordan det går med den her. For alt er egentlig avhengig. Ok, det ser ut som det har kommet sammen ganske greit, faktisk. Så
må jeg bare tenke hvor de forskjellige delene skal være. Ok, så nå smører vi sjokolade på kantene. Sjokoladesementen min, som ikke er så mye sement lenger, men mer klump. Med et eller annet. Men vi satser på at den fungerer for det om. Ok, så nå har vi sånn sjokoladegreier på begge sider. Så da prøver vi å putte den her på. Prøv å mose litt sammen. Sånn. Og så har vi den her. Jeg vet ikke hvor bra det blir, men vi prøver å ta den bittelitt på andre siden. Hvis jeg setter mye hardt arbeid, så ser jeg sjokoladehuset sånn. Det jeg bruker til å sette i sammen, det ligner på en stor øye med bæsj, men det går fint. Og ja, vi mangler en vegg. Men det går helt greit, for det, man trenger ikke vegger for å leve, er det ikke det de sier? Det er bra med noe, det er bra med noe lufting, det er bra med noe aircondition, sier vi. Så ja, den veggen er ikke, nei, det takdelen er ikke så viktig. Ja. Så prøver vi å putte den her i kjøleskapet. Og så har vi den til jul. Yes. Ok, da har vi, da har det stått i kjøleskapet i sånn 3 minutter, så orker jeg ikke mer. Så nå skal det pyntes. Vi skal prøve å lage noe sånn mønster på den ene halvsiden som faktisk er noe. Jeg vet ikke hvilke mønster vi skal ha. Vi kan ha litt sånn bølger, det er fint. Oi! Jeg burde jo bli kunstner. Se på det. Og så er jo denne klistreken, men det går fint. Og så skal vi prøve å ha noe på. Vi kan prøve å tegne noe vinduer, siden vi ikke fikk til det i sted. Hvis det her funker, så... Selvfølgelig. Se, man legger det i hula. Oi! Oi, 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 se! Så vakkert her. Det er ikke mange YouTuberer som klarer det. Ok, som dere kan se, så ble det veldig fint. Vi tar litt mer striper her. Vi kan ta striper inn i hullene. Selv om det ikke funker. Så tar vi litt nede her. Oi, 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 vakker. Og så, nå, skjønner dere, nå kommer tingen. Nå er det tingen, se her. Se her. Siden de vinduene ble litt fiasko, så putter vi på sjokoladehvit og utenpå sjokoladen. Dobbel sjokolade. Og så har vi vinduene våre. Se her. Åh, nå faller de av, men ikke tenk på det, bare tenk hvor god idé det var. Og så kan vi putte, sjokolade oppå sjokolade for å dekorere. Som i hvert fall ikke glir av.
sånn her. Det blir ikke bedre enn et ordentlig sjokoladehus på julekvelden. Neste år så blir det pepperkakehus. Ja, ja. Jeg håper dere likte videoen i hvert fall. Det var alt jeg hadde lyst til å si. Hvis dere likte den, igjen legg igjen en like. Kommenter, abonner. Snakkes vi to igjen i neste video, når jeg spiser deg. Jeg blir glad i huset. Smiley!